Nå skal vi skifte tema, vi skal skifte paragraf. Det skal handle mer om den som ble felt, eller det punktet som fikk flest fellelser, altså 3-2 i Vær varsom-plakaten. Og jeg skal igjen da gjenta og sitere hvordan paragrafen lyder. Vær kritisk i valg av kilder og kontroller at opplysninger som gis korrekte. Det god presseskikk å tilstrebe bredde og relevans i valg av kilder. Vær spesielt aktsom ved behandling av informasjon fra anonyme kilder, informasjon fra kilder som tilbyr eksklusivitet og informasjon som gitt fra kilder mot betaling. Da skal jeg ønske velkommen opp Trond Giske og Lars Helle, tidligere sjefredaktør i Stavanger Aftenblad. Trond Giske, Arbeiderpartipolitiker, må vi vel fortsatt kunne si. Leder i Nidaros sosialdemokratiske forum, har jeg. Der er du leder nå. For å raskt dra saken, PFU konkluderte med at 5 aviser ikke brøt god presseskikk i saken de skrev om Trond Giske. Saken var fra august 2020, og det gjaldt 2 AUF-ere som anklaget Giske for seksuell trakassering. Det var rett før Trøndelag Arbeiderpartiet skulle velge ny leder, og selv om Giske avviste anklagene, så trakk han seg fra politiske verv og som lederkandidat i fylket. Så var det sånn at det var Adresseavisen som utarbeidet og publiserte sakene, men 4 andre Schibsted-aviser publiserte også, eller republiserte, blant dem da Stavanger Aftenblad, og da var du sjefredaktør der, Lars Helle. Giske, jeg starter med deg. Bare hvis du kort kan si først, hvorfor klager du inn disse sakene? Vi ser dem på skjermen bak oss her. Jeg klaget dem inn fordi de var usann, fordi de var udokumentert. Det var ingenting som tydde på at dette var underbygd. Og det hadde jo enorm skade for familien min, for meg. Ingen kan stå i det offentlige rom hvor svært alvorlige anklager kan bli publisert uten dokumentasjon. Og jeg fikk jo medhold i PFU på at det manglet dokumentasjon. PFU sier jo at avisene har gjort undersøkelser, og sitat, ingenting bekrefter at det som påstås skjedde. Så det var jo sånn sett en full seier i min påstand om at dette var udokumentert. Men så gjør altså PFU da samtidig den saltomortalen at de sier at dette er innenfor presseskikken. Det får jo spesialistene på presseetikk diskutere, men jeg mener at det er et alvorlig problem hvis redaktørstyrte medier skal kunne sette alvorlige, skadelige påstander på trykk mot navngitte enkeltpersoner uten dokumentasjon. Men du fikk jo anledning, som det heter, til samtidig i møtegåelse i de samme artiklene. Så hvorfor skulle ikke versjonene til disse 2 kvinnene komme fram? Det er jo ord mot ord her. Ja, du kan jo tenke deg selv da, hvis noe skulle bli påstått om deg, at du hadde for eksempel publisert noe i Dagsrevyen mot betaling. Er det nok at det er ord mot ord hvis det fører til at styret NRK sier at Ingrid Stenvold må gå fra jobben sin? Eller må det mer dokumentasjon til for å fremme alvorlige til dels påstander om straffbare handlinger? Det er sånn mediene fungerer. Du må dokumentere. Svein Brurås, som jeg skjønner skal være med etterpå, han sier jo det i boka si om etikk for journalister, at journalistikkens essens handler om verifisering. Verifisering er den prosessen som handler om å undersøke om ting er sant. Og her har man altså ingen undersøkelser som viser at det er sant, og likevel setter man det på trykk. Det er i strid altså da med journalistikkens essens. Lars Helle, en av de som ble klaget inn av Giske, hvordan kunne du vite at det disse 2 kvinner i Trondheim sa var sant? Det står ikke i sakene at dette var sant, men dette er 2 hovedkilder som står åpent frem med navn, og heller ikke tvil om dokumentasjonen, med motivasjonen disse hadde for å stå frem med dette her. Det var viktige opplysninger i en ganske opphetet politisk debatt. Det hadde aldri før vært fremme den type beskyldninger og antydninger om at dette hadde skjedd i Trondheim og Trøndelag.
det var nye ting, og det var også mye underliggende dokumentasjon som ikke kunne legges frem med åpne kilder, fordi at det ganske følsomme saker. Men i alle fall var det nok til at vi valgte å publisere. Og det jo ikke sånn med denne punkt 3.2 at alt skal være dokumentert og endelig fullført som en sannhet for at det kan publiseres. Da kan jo ingen medier skrive om pågående straffesaker, pågående sivile saker, andre konflikter, før alt er oppe og avklart. Dette må også lesere og seere få anledning til å vurdere, og det mener vi at måten vi la det frem på ga folk en anledning til å se inn i dette og diskutere den tvilen som var rundt disse sakene. Dette er et viktig punkt. Hvordan, hvis det skal stilles et absolutt krav til dokumentasjon i saker som av en slik karakter, om det handler om overgrep, om det handler om trakassering, mobbing, hvordan skal vi i pressen få fram slike saker hvis vi ikke kan publisere når vi har sannsynliggjort med kilder? Altså for det første så lager jo redaktørene i sitt tilsvar en stråmann. De sier at jeg krever bevis. Bevis er et juridisk ord, det finnes ikke i presseetikken. Det som står i 3.2 er at man skal kontrollere at opplysninger er korrekte, eller det som Brurås kaller for verifisering. Mm. Og det står også i tidligere PFU-dommer at jo mer alvorlig anklagene er, jo sterkere dokumentasjon kreves. Det er ikke nok at det står frem kilder og påstår ting. Man har et eget ansvar som journalist, det sier også Brurås, å kontrollere at opplysninger er gitt. Redaktørene sier jo at dette er greit, for det er fremmet i sitatsform. Det er jo, jeg synes det er ganske rystende at redaktørene i 5 store regionaviser argumenterer på den måten. Men jeg må spørre, for det høres litt lettvint ut når du sier at hvem som helst bare står frem og sier, men det er jo 2 unge kvinner med lang fartstid i Arbeiderpartiet og politikken i Trondheim, som jeg vil tro tar en ganske stor belastning dem også med å stå frem med navn og bilde og de omkostninger vi vet at sånne ting har. Så det er jo ikke fullt så lettvint, kanskje? Nei, i politikk er det jo maktkamp. Det har jo kommet fram i ettertid en rapport fra kontrollkomiteen i Trøndelag, hvor de sier at dette miljøet har brukt falske anklager tidligere. Adresseavisen har sågar skrevet om det i det som heter Bafondoko-saken. Sånn at du må jo undersøke, og jeg hører at man sier at da kan vi ikke skrive om overgrep og mobbing, som du også spør om. Selvfølgelig kan man skrive om overgrep, barnemishandling og mobbing, men man kan ikke påstå at en navngitt person har begått overgrep mot barna sine uten dokumentasjon. At man ikke skjønner forskjellen på det å rette slike anklager mot en navngitt person og generelt skrive om dette som et samfunnsproblem, det synes jeg er ganske spesielt å høre, særlig fra PFUs leder. Helle må få svar på det. Du sier jo her at 2 personer har slengt ut noen påstander den ene dagen, og så publiserer vi de neste dag. Det er jo ikke det som skjer her. For det første så har jo særlig da Adresseavisen jobbet tett mot turbulensen i Trondheim Arbeiderpartiet i mange, mange år i forkant av dette her, har god innsikt i miljøet. De får disse påstandene fra disse kvinnene som velger å stå frem med navn på et tidlig tidspunkt. De står frem for det de ber på grunn av en kronikk som har stått, at nå må vi få rydde opp i Trøndelag. Og da begynner arbeidet. Så det med å prøve å verifisere det, gå tilbake til SMS-historier, snakke med andre kilder, få verifisert at disse begivenhetene, eller hva man skal kalle det, på dette hotellet har skjedd. Nå for så vidt ikke Giske heller benekte at det har vært narspil og hendelser på disse tingene. Så det var jo en lang prosess og mye diskusjon i de forskjellige redaksjonene før publiseringen skjedde. Det er altså ikke noe som skjer fra dag 1 til dag 2. Jo, det gjør det. Det er feil det du sier, Lars Helle. Jeg fikk anklagene presentert på formiddagen en onsdag. Torsdag står han på trykk. Det skjer fra en dag til annen. Det påstås at jeg har sendt hjem, jeg må bare få svare. Jo, men han mener vel at redaksjonene har ikke oppdaget dette en dag og så publisert. Jo, de har fått henne. Det står jo også svaret, eller det står i artikkelen, at de har kommet med saken da. Og jeg får 4 timer å svare på hva som har skjedd på et narspill for 6 år siden. Ja, det har vært et narspill. Og hadde Adresseavisen skrevet at det var et narspill, eller Stavanger Aftenblad, hadde ikke dette vært en sak i PFU. Du sier at det har blitt sendt sms'er. Ja, jeg er beskyldt for å ha sendt sms'er. Jeg har en logg datert 2014 på mine sms'er.
Og Stavanger Aftenblad ikke engang interessert jo, i å se loggen. Jo, det står i saken at du viser til at den, disse sms'ene kan finne igjen. Ja, men dere er ikke interessert i å se den? Ja. Men, mener du at du kan sette på trykk en sak hvor du anklager meg for å sende sms'er, og så nekte å se sms-loggen og si at du har undersøkt saken? Og en ting til, det sies at det har foregått i et lukket rom. Dette er et rom fullt av personer. Aviser snakker med titals personer som, tror meg, hvis jeg er på en fest eller et narspill, folk observerer. Ingen har sett noen ting, og derfor konkluderer også PFU med at ingenting av undersøkelsene påviser at det som har skjedd, likevel settes det på trykk, og det er etter mitt syn et alvorlig brudd på pressetikken. PFU aldri vurderte å felle disse fem avisene, alle er ikke Skiptet-aviser for øvrig, for brudd på vervarsomplakaten i lov, vurderte om det var en frifinnelse etter en såkalt samlet vurdering, som så innledningsvis, eller en kritikk. Og så angriper du også dette her med hvor lang tid du fikk til å svare på det. Det har du ikke klagt inn for PFU, så det har jo ikke vært et tema for denne saken, det med samtidig møtegåelse. Men poenget med å kalle punkt 3.2 og 4.14 for tvillingbestemmelser, er blant annet at 4.14, altså samtidig møtegåelse, skal brukes til å breie ut kildegrunnlaget, hvor da den angrepende part får mulighet til å sette seg ned med det. Og du nevner at vi ikke satt oss ned med sms'en, men det var dessverre en dialog som foregikk på e-post og lignende, og sms og sånne ting. Og jeg tror at den umiddelbarheten som før i tiden fantes med at redaksjoner og kilder snakket sammen og satt seg ned, kunne bidra til dette her. Og at Giske selv, med en mer aktiv i møtegåelse, kanskje kunne bidra til å breie ut kildegrunnlaget og få opp enda mer nyanser. Aktiv i møtegåelse? Jeg sa at aviser at dette er usant. Mer aktiv i møtegåelse kan du ikke få. Der sier du usant. Ingen tilstedeværende bekrefter historien. SMS-log blir ikke undersøkt, og likevel settes det på trykk. Og jeg må bare si, altså, jeg skjønner ikke at norsk presse tar sjansen. Det ble sagt her at forskjellen mellom redigerte og uredigerte medier er at redigerte medier så slipper motparten til. Men det er ikke det som er essensen. Essensen er at redigerte medier så blir opplysninger kontrollert til å være korrekt. Nå sier man egentlig fra PFU at det kan man være like trygg på Facebook, som i redigerte medier, for så lenge motparten kommer til ordet, så trenger vi ikke å dokumentere at alvorlige anklager er korrekte. PFU-statistikken viser at det er tvert imot. Punkt 3.2 og 4.14 er de bestemmelsene som ble felt mest på, og det viser at dette er viktig for medien, og at de foretar en kontroll, og jeg mener at det er en positiv utvikling på dette temaet. For eksempel i forhold til midt på 2000-tallet, da man hadde Valla-saken, og VG ble frifunnet for klager på 3.2 og 4.14, hvor ikke engang utvalget vurderte kildebredden. Nemlig. Og den saken skal vi komme tilbake til. Her kunne vi fortsatt snakke, men før vi runder helt av, Giske, jeg er nødt til å spørre deg. Jeg har hørt deg si det før. Mener du nå at du stiller likhetstegn mellom en blogg eller Facebook og de norske redigerte mediene? Nei, jeg har vært kulturminister, medieminister. Ja. Jeg har vært nestleder i kulturutvalget. Og jeg har hørt deg si veldig motsynende ting om det motsatte. Jeg har forsvart selvdømmeordninger. Ja. Men hvis ikke PFU selv ivaretar det viktigste skillet mellom redigerte og uredigerte medier, nemlig at i redigerte medier så skal du stole på at det som står der er verifisert, kontrollert for sannhet, så taper man. Og det er jo ikke bare jeg som sier det. Dette sier Bernt Olufsen, dette sier Skjalg Fjellheim, dette sier den tidligere generalsekretæren i PFU, Gunnar Bodal Johansen, dette sier Ragnar Larsen, redaktør i Haugesund Avis, en rekke pressefolk kritiserer utvalget. Jeg har ikke sett én uavhengig instans forsvare den kjennelsen som PFU kom inn til. Giske prøver å gjøre dette til at her har presseetikken snutt og tatt en helt ny retning. Det har han ikke. Det er en spektakulær sak fordi det er store redaksjoner som er involvert og Giske som er en kjent person, men det er ikke en sak som ellers tar noen annen retning annet enn han tydeliggjør nettopp hva 3.2 innebærer. Og der tror jeg faktisk klageren og de innklagende mediene har en forskjellig oppfatning, og der la PFU seg på vår side. Åpenbart ulik oppfatning. Takk Trond Giske, takk Lars Helle. Vi skal dra den diskusjonen om hvorvidt 3.2 har flyttet seg. I den forbindelse, dere kan få lov til å forlate scenen, så vil jeg minne om da at 3.2 i 2021 var det punktet som det ble faktisk dømt, da, eller felt flest saker med utgangspunkt i. Så det er i hvert fall i anvendelse. Vi skal komme ønsket tilbake igjen til scenen. Anne Weide Raasen, leder i PFU. Svein Brurås, presseetikk-nestor. Jeg synes det er en passende titel. Og så har vi fått opp på skjerm
i disse nymotens dager, Bernt Olufsen, i denne sammenheng? Altså, du jo en veteran i Presse-Norge som de fleste kjenner. I denne sammenheng kan du også opptre som tidligere sjefredaktør i VG, blant annet. Det kan vi komme tilbake til. Det nevnes en sak som relevant i så måte her. Men Bernt Olufsen, jeg har lyst til å starte med deg, for du har vært ganske krystallklar etter at PFU kom med sin uttalelse i Giske-saken. Her har PFU flyttet grenser. Hvorfor mener du det? Det er fordi, mener PFU med sin uttalelse her, kommer farlig nær det å undergrave sannhetskravet i journalistikken. Jeg synes PFU formulerer seg klønete når de sier at 3-2 innebærer at en sak skal være sannest mulig, sitat. Jeg synes det er en veldig merkelig måte å uttale seg på. Og så er det sånn at Trond Giske er jo en offentlig maktperson, og det var etter min oppfatning også presseetisk akseptabelt å publisere en nyhetssak om at det var inngitt et nytt varsel til partiadministrasjonen forut for dette valget i Trøndelag. Det jeg har reagert mot, det er jo publiseringen av detaljerte gjerningsbeskrivelser på handlinger som ligger langt tilbake til tid, og der alle var fulle, som det står i sakspapirene, og hvor det ikke foreligger noen dokumentasjon eller vitnebekreftelser. Og dette må jo ses i sammenheng med at denne saken handler noen av de tøffeste anklager mot en navngitt person, som i hvert fall jeg har vært vitne til på mange ti år. Og det er jo sånn også at norsk presse tradisjonelt er svært tilbakeholdende med å beskrive detaljer som gjelder saker med anklager av seksuell karakter. Denne saken ligger jo nært opp til påstander om seksuelle overgrep, sånn som Trond Giske selv var inne på. Så jeg mener det ligger i hver redaktørs ryggmarg når man blir stilt overfor en sak som denne, og stille seg spørsmålet: er dette sant? Kan det dokumenteres? Og hvis det ikke kan det, så må man rett og slett opptre med skjerpet varsomhet i omtalen av saken. Og det kan jeg ikke se at disse avisene har gjort i denne saken. De har tvert imot latt seg bruke som våpen i en politisk maktkamp. Anne Weider Aasen, PFU har flyttet grenser i denne saken, sier både Bernt Olufsen og Trond Giske. Hva svarer du til det? Jeg hører jo det Bernt Olufsen nå sier om en setning i uttalelsen som handler om sannest mulig. Og der har jeg undersøkt litt, fordi at jeg tror kanskje det blir spilt opp som en større kilde til grenseendring enn det i hvert fall var ment som da denne uttalelsen ble laget. Det vi har søkt og latt oss inspirere av også da, er Carl Bernsteins uttalelser om at the journalism is the best obtainable version of the truth. Altså, det handler jo om i hvilken grad kan man dokumentere alt fullt ut. Og når man snakker om dette med sannhet, det er jo faktisk slik at i veldig, veldig mange saker som norsk presse bringer til torgs, så sitter jo ikke mediene med en dokumentasjon på at det er enten slik etter slik. Snarere så er det jo ofte ulike oppfatninger av ting og ulike påstander. Og da har vi vært inne på, vi skal ikke gå gjennom hele den PFU-behandlingen en gang til, men partene her da, har jo vært inne på hvilke vurderinger og prinsipper man har veid ting opp mot, både dette med imøtegåelsen og korreksjon av opplysninger underveis i den journalistiske arbeidsprosessen, men også selvfølgelig at man her har en transparens rundt kildenes motivasjon. De er jo helt eksplisitte på at dette handler om å forhindre en mektig person om å få den tilliten han faktisk søker. Og politikk er jo også et spørsmål om tillit. Det kan være ting som er relevante å få fram i offentligheten.
Og der jo også denne saken, da, Volle-saken, som det blir referert til flere ganger, Olussen. Det var jo på din vakt da den ble klaget inn til PFU i sin tid. Og det jo veldig mange år siden. Og jeg tror tematisk, også sikkert også presseetisk, så har nok PFU endret seg, og tiden har endret seg på 20 år. Men der argumenterte jo VG med at Yssens subjektive utsagn, altså subjektive utsagn om at hun ble mobbet av Walla, var derfor av stor nyhetsverdi og ble behandlet med det største alvor i vår redaksjon. Og man kommer fram til at dette handler om subjektive utsagn mot en, hvor jeg ikke ser at, i hvert fall jeg har ikke VG vist at de sitter på masse dokumentasjon om at dette faktisk har skjedd, men det er Yssens opplevelse mot en mektig aktør, som det var interessant for allmennheten å få innsyn i konflikten rundt. Og etter hvert så ble det et redaksjonelt imperativ å publisere dette, skriver VG. Vi skal jo heller ikke gå inn og behandle Yssen-saken på nytt. Nei, men kan vi spørre? Jeg tror jo også, når du sier dette med at mediene, eller at det ikke er stor tradisjon for å omtale ting i den seksuelle delen da, av tematikken, så er jo det også noe som har endret seg på de 20 årene. Her var det snakk om mobbing. I dag er det kanskje snakk om en annen type tematikk, da, men som likevel ikke oppleves som greit for personer med tillitsverv eller som søker offentlige posisjoner. Og i hvert fall så er det jo en debatt da, blant aktørene det gjelder. Jeg har lyst til å spørre Olufsen om akkurat det, for nå er det flere som har nevnt Yssen-saken som mange vil huske, der VG publiserte hennes oppsigelsesbrev, der hun kom med veldig harde beskyldninger mot Gerd Liv Walla om mobbing. Og den gangen var du veldig, veldig tydelig som sjefredaktør i VG på at det var riktig å publisere, og det var, så vidt alle kunne bedømme, vi som lesere, Yssen, og for så vidt hennes advokat, da, som var kildene til VG. Det var helt riktig, fordi det var av offentlighetens interesse å publisere da. Og så føler jeg at du nærmest, jeg føler ikke, så argumenterer du motsatt i denne saken. Hva er forskjellen, sånn prinsipielt, Olufsen? Den ene saken handler om lederstil. Den andre saken handler om anklager om noe som ligger tett opp mot et seksuelt overgrep. Det er for meg en vesentlig forskjell. Men unnskyld. Nei, vent litt nå. Jeg vil heller ikke godta at PFU gjør dette til et spørsmål om hva VG gjorde for snart 15 år siden i en sak som ble behandlet av PFU, og som overfor PFU handlet om noe helt annet enn det som refereres til her. Dette er jo en sak vi kan godt ha et eget debattmøte om den saken, jeg skulle gjerne stille opp på det, men jeg godtar ikke at det skal være premisset for denne diskusjonen. Men Olufsen, jeg er ikke så opptatt, jeg er ikke opptatt av VG, eller jeg er opptatt av din argumentasjon, for du er ganske klar på at du mener at PFU har flyttet seg i dette spørsmålet, men argumentasjonen din den gang var at det må gå an å publisere saker som er så subjektiv og har såpass tynt kildegrunnlag. Kanskje hadde VG-saken enda tynnere kildegrunnlag, men jeg er opptatt av din argumentasjon. Den var at dette er viktig fordi det har offentlighetens interesse, selv om det handler om veldig harde beskyldninger om mobbing, som noen også vil kalle trakassering. Dette er en sak som handler om, vi skal ikke gå i detalj, men i hvert fall en politisk leder og en annen form for trakassering. Hva er forskjellen på mobbing, trakassering og det som drar seg i retning av seksuell trakassering eller MeToo-saker generelt da? Hvorfor altså, det er en stor forskjell på en sak som handler om lederstil og en sak som handler om seksuell trakassering som denne. Jeg aksepterer ikke det premisset. Så hvis du vil ha en svær debatt om den saken, så må vi ta og sette av tid til det. Det som er vesentlig for meg i denne saken er jo at PFU her oppretter en slags glidende presseetisk skala. I utvalgets diskusjon så ble det sagt, sitat,
tynnheten i kildegrunnlaget skal veies opp mot personens offentlige rolle og sakens sterke offentlige interesse. Nå advarer Anne Weide Råsen mot å ta på største alvor det som sies i utvalgets diskusjoner. Men vi kan jo i hvert fall holde oss til her da, at PFU i denne saken påpeker at kildegrunnlaget var for tynt, og at det var manglende forbehold ved presentasjonen av saken. Mm. Og da synes jeg det er, og da var det jo også slik at NRK Stein Bjøntegård i diskusjonen forut for denne uttalelsen sa rett ut at det er ikke her lista skal ligge. Jeg mener det er av stor verdi å følge debattene i PFU og lære av disse. Men nå har også PFU, etter mitt syn, lagt lista akkurat her. Mm. Flytta ei grense, Svein Brurås, mangeårig nestor, får vi si, i presseetikk for alle, i hvert fall, som har vært i pressen i noen år. Er du enig med Olufsen? Har det flyttet seg en grense her i og med behandlingen av denne saken? Jeg kan ikke se at det er grunnlag for å si det. Jeg hører Olufsen og andre har slått fast at her er grenser flyttet. Jeg undrer meg litt at de så tydelig kan se en sånn grense. Altså, jeg snakker av og til om etikken som en strek, sånn, som da skal gjelde i alle saker, skal ligge på samme sted. Jeg har problemer med å følge den tankegangen at dette handler om en sånn fastlagt strek som ligger der i alle saker. Etikk handler om avveining. Vanskelige avveininger i denne saken her. Jeg mener at i dette tilfellet så kommer PFU med en god uttalelse der de gjør denne avveiningen. Denne vektingen, sant? Det som taler for den store offentlige interessen av denne saken, og det som taler mot, altså skadevirkningene av denne saken. Det er det etikken handler om, å ikke lete etter en sånn fastlagt, varig grense, synes jeg. Vi kommer ikke bort fra heller at det, altså Trond Giske siterte det her om boka mi Pressetikk, og jeg vil stå fullt og fast på det stedet at journalistikk handler om verifisering. Sånn, det handler om verifisering, men det er noen saker der det er umulig å dokumentere 100%. Saker som har stor offentlig interesse, som ikke er mulig å dokumentere 100%. Du kan dokumentere langt på vei, omstendigheter, sånn, fakta rundt dette, hente inn kilder og fakta. Men noen ganger er det ikke mulig. Og det ville vært ille i denne saken hvis Adresseavisen og andre ble felt, for å ha gitt disse personene, sant? To personer i første omgang da i Trøndelag, mulighet til å fortelle sin historie. Det ville fullt hadde vært ille. Altså. Mm. Ja, kunne ikke det? Kunne ikke en motsatt fellelse, altså en fellelse, Olufsen, gitt også uheldige konsekvenser, men i motsatt retning, nemlig at det ble vanskeligere å både stå frem og å få frem saker av denne karakteren som ikke kan dokumenteres fullt ut? Ja, nå er jo, synes jeg, en del av disse sakene i MeToo-bevegelsens kjølvann ganske spesielle, og vi har jo sett også en del uheldige eksempler på hvordan dette er blitt behandlet i mediene. Ikke minst har vi sett det i Sverige, hvor det har fått ganske fatale konsekvenser. Så må jeg bare også få lov til å vise til at i denne saken, eller at Vær varsom-plakaten også inneholder mange elementer som peker i retning av en skjerpet aktsomhet, eller større varsomhet, om man vil, i saker, en sak som denne. Jeg har talt opp 7 slike elementer, og det er jo som da går på kildekritikk, at dette var en politisk maktkamp, at de står frem og bekrefter det åpent.
Det bør jo føre til en skjerpet aktsomhet når det gjelder å få til verifikasjon. Når det ikke mangler, når man mangler verifikasjon så, og av opplysninger, så må jo også det føre til en økt aktsomhet. Det sies også noe i Vær varsom-plakaten om hensyn og omtanke. Dette er jo nesten et karakterdrap på en navngitt person, og man må jo også ta hensyn til vedkommende og vedkommendes familie. Så er det tid og omstendighet. Altså, det er et nakkspill for 6 år siden. Alle var fulle. Man må ta forbehold. Og vise større varsomhet tidlig i varslingsprosessen. Dette er jo på et veldig tidlig tidspunkt i varslingsprosessen. Varslet er nettopp inngitt. Det tilsier større varsomhet. Identifisering gjør at man må kreve større varsomhet. Og så er det da dette spørsmålet om samtidig imøtegåelse. Jeg leste i papirene at Giske på et tidspunkt ble stilt overfor en svarfrist på 2 timer. Jeg tror ikke det er rimelig innenfor presseetikkens grenser i en sak som denne. Nå forundret det meg at Trond Giske ikke klaget inn mediene på dette punktet. Jeg tror han ville ha fått medhold kanskje der. Anna Wede Raasen, en lang liste her med grunner som for så vidt tungtveiende til å vise skjerpa aktsomhet. Hvordan kan da PFU likevel havne på frifinnelse i dette tilfellet? Ja, nå har vi jo, vi skal jo ikke gå inn og behandle den saken på nytt igjen, og det er klart at de faktorene som Olufsen lister opp her, er jo ting som er vurdert, og som vi har diskutert, og hvor også mediene som ble innklaget har kommet med sine tilsvar. Mm. Også hva slags kontakt de har hatt med Giske i forkant, som har vært mer omfattende enn kun 2 timer før en publisering. Det jeg tror er viktig da, at man ser ut fra denne saken, og jeg er enig med Brurås, jeg mener ikke at denne saken er så spesiell, at den har flyttet grensene for 3-2 vesentlig, og at det nå er en helt ny linje fra PFU sin side. Vi ser jo statistikken med alle de fellesene at 3-2 er noe PFU tar høyst på alvor. Men det handler jo om hvor stort da, dokumentasjonskrav, akkurat som Brurås er inne på, da, i noen sammenhenger så er det jo helt umulig. Man kan komme så langt, men ikke lenger, i å gjøre egne undersøkelser og egen dokumentasjon. Og i dette tilfellet da, så mener vi at det er historier som er interessante for offentligheten. Og nettopp, hvis man hadde sett på dette med motsatt fortegn, det er jo umulig å si hva slags debatt man hadde fått da, og hva slags stemmer som hadde kommet fram. Men for meg så er det i hvert fall viktig at det skal kunne gå an å få fram historier her med totalt navn, åpenhet, bilde, åpenhet rundt motivasjon, tematisering rundt motivasjonen fra medienes side i framstillingen. Men fra rom da, eller fra steder hvor man ikke selv som journalist har vært til stede ved båndopptaker, eller hvor det finnes helt håndfast dokumentasjon. Mm. Jeg vil bare legge til at dette er ikke noe nytt hos PFU heller, at den i noen saker går for frifinnelse, selv om dokumentasjonen ikke er 100%. Når jeg ble invitert til, så bladde jeg litt bakover i 3-2-sakene hos PFU, og det er ikke vanskelig å finne eksempler på der PFU erkjenner dokumentasjonen er ikke 100%, men likevel så er da et vitne, en persons opplevelse av en sak såpass viktig og interessant at det blir ikke fellelse. Selv om dokumentasjonen ikke er 100%. Mm. Og Olufsen, bare vi skal begynne å gå inn for landing, men akkurat dette med den streken som du mener er flyttet, hvis vi ser fremover da, for fremtidige behandlinger av saker som klages inn for 3-2, er det mulig å si at dette er en strek? Er det ikke alltid bruk av skjønn og det å veie opp mot hverandre, offentlighetens interesse og så videre, mot at man har klart å sannsynliggjøre så langt det er mulig, er jo en formulering som brukes? Altså det som jeg synes er spesielt i denne saken er jo at det handler om, altså det er om handlinger av seksuell karakter, disse påstandene. Altså, heller ikke fra rettssaker
om sedelighetssaker, voldtektssaker, så er det sånn at mediene sitter og refererer i detalj gjerningsbeskrivelsene som fremlegges i retten. Man er varsomme med det. Det er heller ingen tradisjon i norske medier å identifisere straffedømte personer i slike saker. Men jeg tror vi er i ferd med å se en endring her. De siste 5 årene har det vært flere voldtektsdommer, for eksempel, hvor gjerningspersonene er blitt identifisert i mediene. Vi så et eksempel på dette senest i går, hvor en deltaker i et reality-program på TV ble identifisert fullt ut for en voldtekt som ble begått da han var 20 år gammel. Så det er nok en utvikling på disse områdene som vi kommer til å se flere eksempler på i mediene fremover. Men mener du at man må være enda mer aktsom når det er snakk om seksuell trakassering enn annen type mobbing? Jeg sier at det har vært en retningslinje i norsk journalistikk i mange tiår. Jeg tror den er i ferd med å endre seg, og at denne saken og andre saker kan være eksempler på det. Det jeg likevel undrer meg over når det gjelder PFU, det er jo at i dette møtet som diskuterte denne saken, så erklærte flere av medlemmene at de var helt åpne for om det skulle bli avgitt en frifinnende eller en kritisk uttalelse fra utvalgets side. Det synes jeg er litt merkelig og uforståelig. Det burde jo være en avgrunn mellom det å frikjenne og det å kritisere for brudd på presseskikk i en sånn sak som det her. Det som Olufsen sier nå, bekrefter jo også problemet med å tenke etikken som en strek. Mm. Altså, den snakker hele tiden om denne grensen. Jeg har lagt merke til det at PFU i denne saken, og i andre saker, bruker veldig lang tid på å plassere sakerne i en av disse 4 kategoriene de har laget seg. Og hvis jeg sitter og hører på, sant, tenker jeg, nå må de nå bli ferdig med dette her. Sant, men de vakler, de er usikre, sant, og til slutt virker det nesten tilfeldig om man lander på ene eller andre siden. Sånn var det jo nærmest i denne saken også. Det viser også at her er det ikke alltid streken som er det interessante, det er vektskålen, sant, det er tyngden av argumentene. Det skulle PFU brukt mer tid på. Du skal få siste ord. Ja, her er det jo liksom kritikk i begge retninger. Da. Altså, vi har jo brukt tyngden og argumenten og vei det frem og tilbake i denne saken, som i alle andre saker. Det var ikke tilfeldig hvor den saken endte. Jeg tror kanskje det man ga uttrykk for i debatten var at det var veldig vanskelig. Det var vanskelig om den skulle ende på den eller den siden, men nettopp derfor var det jo en stor diskusjon. Fordi at det er, som du sier, for den som blir klagd inn, er det jo en avgrunn om det blir en fellelse eller ikke. Og vi har jo liksom disse 4 graderingene, men som Flomberghagen har tatt til ordet for tidligere i dag, at man skal jo gjennomgå dette og se på dette, sånn at det også kanskje blir mer forståelig for publikum og de som benytter seg av klageordningen. Vi konkluderer med at det er alltid vanskelig å sette 2 streker under svaret i disse diskusjonene, og så skal vi føre dem videre med full styrke. Jeg sa innledningsvis at vi hadde et interessant program, såpass interessant at vi har gått et lite kvarter over antydet tid. Men vi har i hvert fall kommet til veis ende. Takk Bernt Olufsen for at du var med. Takk Anne Vederåsen og Svein Brurås. Og så takker vi for oss fra Pressens hus.